Farmen kjendis er straks i gang. Yes, endelig den tredje utgaven, og casten i år er helt vill. Jeg gleder meg så sykt. Sjekk ut den syke. Ja, altså, her har vi veterinærer, vi har topprustøvere. Yes, reality-stjerner. Kokker, Christer, hvem er han? Hei, Christer heter jeg. Kommer sikkert til å herje. Og så, ikke minst, pastoren. En pastor, eksen til Carola. Yes. Fun fact, jeg skulle egentlig hete Carola. Nei, det er ikke fun fact i det hele tatt. Han, hvor har han blitt av det siste? Vi aner ikke, men vi er sikre på at han kommer til å ordne seg en disippel eller fire. Yes, og så er det jo noen bråkmakere, tror jeg. Det er mange som kommer til å lage drama, men vi har spesielt to stykk som jeg tror kommer til å lage krig på farmen. Se på de bildene her, vi unner oss en tilbakeblikk av det. Det var det alle ville! Ja, Erik Sæter er jo helt gæren, og vi har jo en annen person også der inne på gården som er helt gæren. Det er Mina. Hun fikk jo sparken fra jobben sin i P3. Skjelte ut produsenten sin på direkten. Tekniske problemer, Magne, så du må drive og dra. Jeg vet du ikke kan teknikk, Magne, men jeg har tross alt på forpurt tarmskyllingsklinikk. Hva gjør hun nå? Nå jobber hun i Røverradion i fengselet, så jeg hadde ikke turt å tulle med henne. De to? Det kommer til å bli krig, vet du. Ja, det tror jeg. Og hvem har vi da til å løse opp alt? Jeg har en løsning der. Chartersvein. Yes. Hør på den latteren da. Den løser alle verdens problemer. Den løser alt. Jeg hadde elsket å ha Chartersvein. Jeg er ikke bekymret. Og så hvis vi også ser på det lune gliset til han her. Ronald Pulk. Herregud. Det er bare å se på film, så blir det fred i verden. Jeg gleder meg så sykt, Jonas. Mandag er altså dagen som det hele begynner. Og det er jo bare å følge med på rød løper, for vi kommer til å dekke Farmen kjendis tett i år. Det gjør vi. Det blir masse TV-drama. 100% sikker.